Har statsråden noen tanker om dette forslaget omkring regularisering, som blant annet Petter Eide og Folkehjelpen fronter, av papirløse flyktninger som har vært i Norge i flere år? Jeg mener jo at de bestemmelser vi har i barneforskriften særlig, og også i utlendingsforskriften, knyttet til særlig de ikke-returnerbare, åpner opp for at man kan gi opphold her i landet, særlig når det har gått over lang tid. Og jeg vil si til press særlig, som har jobbet med barn og barnsituasjon, en av grunnene til at vi har sagt at vi ønsker å nå skrive i løpet av 2011 en stortingsmelding om barn, det er blant annet dette, for å se på hvordan barneforskriften virker, også at man skal ta særlig hensyn når det gjelder barn, og det er jo særlig oppimot de som har vært lenge i Norge, gått mange år kanskje, i hvert fall ett eller to på skole, så vil en vurdering rundt deres situasjon være avgjørende inn i en sånn stortingsmelding. Det er et av de områdene som jeg synes at vi skal ha særlig årvåkenhet. Med regularisering, amnesti, tør du å si noe mer konkret? Vi har vært veldig tydelige på at, likedan som man ikke er særlig begeistret for det å liksom ha sjablong oppimot hva andre internasjonale organisasjoner anbefaler oss, at vi heller ikke skal ha sjablongsystem ute i dette feltet, og gi liksom en masse mennesker opphold utenfor at man har vært der over lang tid. Og vi skal ta vare på de individuelle vurderingene. Men både når det gjelder barn, men også de som vi ikke har mulighet for å returnere, så minner jeg om at det finnes hjemler for å gi de opphold, og særlig de tilfellene hvor man selv ikke har bidratt til å forkludre identitet, eller har forkludret selv returmulighetene.